Forrige taler begynte sitt innlegg med å si at det var spesielt meningsfylt å produsere mat. Jeg synes det er meningsfylt, men jeg vil også si at vi må si at det er i høyeste grad meningsfylt å drive bokhandel, sitte i kassen på Rimi, eller som noen av oss gjør, også å arbeide i politikk. Sammen er vi med å bygge landet på forskjellige områder. Og dette er et spesialområde som vi i dag har fått en invitasjon til å diskutere i Stortinget på bakgrunn av meldingen om landbruket. Og det er mange beskrivelser her som vi kan slutte oss til. Men vi ville kanskje ha hatt et bedre grunnlag for Stortingets diskusjon hvis man i større grad hadde oppsøkt det jeg vil kalle de interessante problemstillinger. For eksempel hvordan næringen best mulig kan forberede seg på en situasjon som blir annerledes, med større konkurranse, både i jordbruket og i næringsmiddelindustrien. Jeg tør våge den påstanden at dagens situasjon ikke er helt ut tilfredsstillende for forbrukerne, skattebetalerne og de mest foretaksomme bøndene. Det landbrukspolitiske styringssystemet, som statsråd Brekk er en utmerket talsmann for, er jo et posisjonsspill mellom politikere, landbruksorganisasjoner og landbruksbyråkratiet, som har fremmet sine særinteresser ganske dyktig, men som ikke alltid har vært helt sammenfallende med innbyggernes interesser samlet sett. Høyre ønsker en justering av virkemidlene over tid og avskaffelse av ordninger som fører til feilbruk av ressurser eller ineffektiv bruk av ressurser. Et ganske konkret eksempel på det siste er at vi stimulerer til overproduksjon som ved markedsregulering og produksjonsregulering blir omformet til overkapasitet, oppbinding av arbeidskraft, kapital og arealer med svak eller negativ avkastning. De landbrukspolitiske målene er gjennomgående diffuse og uklare og brukes ofte i ettertid for å legitimere og forsvare en ineffektiv bruk av ressurser. Høyres alternative forslag, som tar utgangspunkt i den virkeligheten vi har, og som innser fordelen av en gradvis og avtalt omlegging, tar sikte på å frigjøre landbrukets store muligheter for å utløse sitt store potensiale som økt verdiskapningssektor. Omlegging fra budsjettstøtte, som er konkurransevridende, såkalt gul og blå blant insidere, kan altså reduseres til fordel for ordninger som ikke er konkurransevridende, eller såkalt grønn støtte. Samtidig er det også et første skritt å sikre at de markedsreguleringer som ennå en tid vil være en del av systemet, skjer med større armlengdes avstand enn i dag. Det er mer enn uheldig at bedrifter som i dag er tillagt markedsregulatorrollen, er i konkurranse med andre leverandører. Vi har fått fastslått ved rettsavgjørelser mot Tine i Synnøve Finden-saken at markedsmakt er misbrukt. Det skaper en begrunnet mistillit hos konkurrentene og allmennheten, som gjennom ugjennomtrengelighet gjør det vanskelig å kontrollere hvordan denne makten faktisk blir anvendt. Takk, president.